Vi er Gaffateipens venner, og i dag skal vi vise kraften av ekte gaffateip. Nå har sjåføren gått inn i butikken, så nå kan vi begynne å gaffe. Er det selten? Jeg må dø! Jeg må nummer to! Du må lese litt til, ok? Nei! Hva er det? Nei, du må lese litt til! Det er bare du som leser! Hva, du er så irriterende, vet du det? Du er så... Det er vanskelig å gjøre lekser med deg. Jeg tror kanskje du gjør lekser en annen dag. Nei!